Hei. I dag skal vi til aktivitetsparken her i på Digernes. Og nå skal vi ta oss og gå inn her. Så skal vi se på trampoline her. Da du går inn i denne etikken her, så må du ha en gang klaring. Det liksom det. Så nå skal vi ta oss og gå inn her. Så får vi trampoline her. Så koser oss. Da skal vi ta oss og fanden hoppe litt. Her er sånn gattevegg, så hvis du gatter blir rett til denne skumgummi her. Det er veldig trygt å funge det. Og her nede er det en fotballbane, så du kan spille en av ungene dine og vennene dine kan spille her. Veldig fint. Her kan du spille basketball. Her er ball, så tar du bogen der oppe. Hopper opp, så prøver du å treffe ringen. Det tror jeg er veldig gøy. Thank you.
Jeg var på Epic Aktivitetspark. Nå skal vi ta og så fare på Moa her. Fint vær ute. Her på Epic Aktivitetspark. Kjempefint. Nå er sliten alle sammen.